En solfull stille sommerdag i Torshovdalen, en formiddag i juli. Vi slappet av i solen og kastet frisbee med Kira. Men legg merke til den karen her. For to dager siden presterte vi å skjene frisbeen rett over han, der han døset i solen. Og Kira i fullt firsprang over magen hans og rev han brutalt ut av drømmeland. Det hele ble heldigvis bilagt uten at det kom til håndgemeng. Og i dag hadde han igjen plassert seg rett ned for oss. Og så skulle far kaste. Pent og pyntelig i motsatt retning. You're my hero.